Programmet presenteres av Sparebanken Møre. I helgen arrangerte Ålesund Turnforening det tradisjonsrike juleshowet, hvor alle partiene i klubben får vise seg fram for et stort publikum. Arrangementet fant sted i faglige hallen, da det utfordring å arrangere dette i turnhallen grunnet publikumsfasiliteter. Noe som krever stor dugnadsinnsats, da alle apparater og turngulv må flyttes inn i hallen. Over 200 utøvere fikk vise seg fram og fikk en flott avslutning på 2023-sesongen. Der fikk vi se både utøvere på landslagsnivå og bredde både på RG og turn, som med stor idrettsglede gjennomførte et show publikum virkelig satt pris på. Det hele ble avsluttet med en felles dans. Det var over 400 publikummere som var innom hallen i løpet av søndagen. Det hele ble avsluttet med premieutdeling som takk for innsatsen i 2023. Programmet presenteres av Sparebanken Møre.